Ja. Over i klining. Er den i gang? Klining eller kyssing? Klining. Oh, lurte oss, det står kyssing. Det lurte oss. Ja, men dere begynner med kyssing, og så klining. Opp ned. Og jeg vet okay. at begge dere to kan kline med tunge, fordi jeg har sett det på film om igjen og om igjen og om igjen og om igjen. Skal du ha tunge også nå? Selvfølgelig skal jeg ha tunge. Men det er sånn kysser uten tunge, helt særlig. Når man ligger opp ned, så er det ikke så vanlig å bruke tunge, men... Ok, vi ser når vi klarer det. Ja, vi prøver det. Altså, du rekker å begynne med tunge. Nei, vi prøver oss litt fram. Jeg pleier å hukke kanskje sånn 30 sekunder før jeg begynner med tunge. Ja, jeg klarer det, ass. Jeg er sånn grense der, ass. Skjæl, ass. Ok, da gjør vi det sånn som dere pleier å gjøre det. Ok, takk. Fint, det gikk alt for fort. Oi, hvorfor har du tørre henne? Begynte å gråte? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke om hva følelser jeg hadde. Det var bare... Jeg vet ikke om det var eller noe... Jeg vet ikke om hva følelser jeg hadde.